Da skal vi se på ulikskaper med brøkuttrykk. Og de er ikke så veldig forskjellige fra polynomuttrykk som vi allerede har sett på, i måten å løse dem på. Og nå kan jeg repetere den veldig fort da, så det vi trenger å gjøre da er å faktorisere uttrykket, akkurat som med polynomuttrykk, og så lager vi fortegns. Skjema. Og så til slutt så leser vi ut av fortegnskjemaet, analyserer det og gir svaret. Så, men når vi har brøkuttrykk, så er det en ting som vi bør passe på. Men da eksempelet vi har skrevet opp her, så kan vi der få null i nevneren av og til. Så 2 minus x, da vet jeg at når x er lik 2, så blir det 0, derfor så kan ikke 2, eller x være lik 2. Før vi rekner dette her og faktoriserer den, lager fortegnskjema, så tror jeg bare vil tegne den inn i GeoGebra. Sånn at vi har et bilde av hva dette her skal være. Må nok ha parentes der også. Der skrev jeg vel inn en liten feil, gjorde ikke da. Det skal være 2 minus x. Jeg kjente ikke igjen helt figuren her. Så skal jeg finne ut hva tid dette var mindre enn 0. Og da ser jeg jo at denne her skjæringspunktet mellom x-aksen og grafen til f, fra der og nedover, så er dette mindre enn 0. Og så ser jeg på høyre siden her, av y-aksen, så har jeg en del her som ligger over, men ifra her en plass, som da er asymptoten til den vertikale asymptoten, da kommer vi tilbake til litt senere i kurset, og oppover, og det er grunn til å tro at det er når x er lik 2, så er dette mindre enn 0. Men vi begynner å se litt på denne her. Først da vi skal gjøre var faktorisere. Jeg tror ikke vi gjør det så veldig mye. Dette kan jeg faktorisere til 2 ganger x pluss 3. Så jeg kan skrive da når jeg lager skjemaet mitt her. Så jeg bare begynner rett på fortegnskjemaet. Dette er jo da x-verdier. Så ser jeg på den første her. 2x pluss 6. Den er faktorisert 2x pluss 3. Denne faktoren 2, den vil jo alltid være positiv, så jeg trenger ikke ha egen linje for den. Men x pluss 3, den er jo da 0 når x er lik minus 3. Så han er 0 der. Og så er han negativ før da. Da prøver du bare, sett inn minus 4 for eksempel. Får du minus 4 pluss 3, det er minus 1 ganger 2, negativ. Så kan du prøve, men etter hvert så ser du da vil få den formen. Neste faktoren, den tar jeg ifra nevneren. Det er 2 minus x. Og den er 0 når x er lik 2. Selve faktoren er 0. Men her må jeg passe litt på. Hvis nå x blir mindre enn 2, for eksempel 0, da får jeg 2 minus 0, som er 2. Dermed så er den positiv i hele intervallet før. Så er den negativ etterpå. Hvis jeg da ser på brøken, så må jeg passe litt på her. Han er 0 her, det er greit, da har jeg 0 i nevneren. Men når x er lik 2, da har jeg allerede sagt her oppe at den eksisterer ikke. Skriver jeg som en sånn kryss. Og så analyserer jeg som vanlig. Negativ, positiv, blir negativ. Her er den positiv. Og negativ igjen.
Så da var jeg ferdig med fortegnskjema. Så ser jeg da hva tid er dette mindre enn 0. Så da skriver jeg det gir. Dette er mindre enn 0 for x inneholdt i. Og så var det da dette intervallet her og da her. Det er fra minus 3. Den er ikke med union 2, og verdien 2 er ikke med, og oppover. Sånn. Så der har en løst denne ulikskapen. Og dette er en standard framgangsmåte. Av og til så blir uttrykket litt vanskeligere. Jeg må gjerne jobbe litt for å faktorisere hele uttrykket. Og fortegnskjema blir større og lengre. Men framgangsmåten er akkurat sånn som dette her. Så en liten ting som jeg tror jeg vil nevne til slutt. Notasjon eller skrivemåte. Jeg ser i hvert fall vår bok, en lærebok, den skriver svaret sånn. L er lik, altså løsningsmengd betyr det, og ellers akkurat likt. Men så av en eller annen grunn så er jeg mer vant med å bruke denne skrivemåten, som betyr x er inneholdt i, og så da denne her mengde beskrivelsen sånn som her. Men det betyr akkurat, det er akkurat likt. Neste eksempel skal vi se på et litt mer krøkete brøkeksempel.